Bergen er seg selv lik i desember. Jeg skal møte to damer som må trosse elementene for å holde avhengigheten sin ved like. Ikke det herlig? Jo. Med en liten sigarett på morgenkvisten i... Nei, det ikke deilig. Nei, det jo ikke det. Det smaker jo crap. Ja. Synøve og Anita har røykt i flere tiår. Med et par avbrekk på veien. Sist gang var vel for en 2,5 år siden. Nå sluttet jeg i 13 måneder. Det var så lett å begynne igjen, på en måte. Altså, for det en slags trøst, tror du. Hva som får deg til å ville slutte, da? For min del jo at jeg har fått tre nydelige barnebarn. Og i dag skal du gjøre noe med det? I dag skal jeg til hypnotisør og bli røykfri. Vi tar Synøve med til hypnotisør Ronny Hansen. Mens Synøve er på venterommet, tar jeg en liten prat med Ronny. Hvordan er det dette funker? Det går ut på, det er egentlig en omprogrammering av den delen av sinnet som styrer røykeuvanen. Det funker for alle som har et sterkt ønske om å være røykfri. 90% av pasientene blir røykfrie, påstår Ronny. Hvordan vet du det? Jeg plukker ut 25% av de som har vært her, og så ringer jeg etter 3 måneder, og så har jeg statistikk på det. Så det er derfor det er. Men Synøve har jo prøvd å slutte før. Da sprakk hun etter et drøyt år. Hvor sikker er Ronny på at hun kommer til å klare det denne gangen? Jeg er veldig trygg på at hun kommer til å gå herfra røykfri og være det resten av livet. Uff, jeg er veldig spent nå. Det er jeg. Amen. Lykke til. Tusen takk. Ditt bevisste sinn er avslappet og fridfullt. Ditt ubevisste sinn er våkent og lytter. Du holder på å skade helsen din. Så dersom du tenker på røyk fra nå av, så kan du svare tilbake inn til disse tankene, omtrent slik. Kutt ut. Jeg er røykfri. Avgjørelsen er tatt. Ingen diskusjon. Og tenk på Natalie. Du husker sikkert at hun har sagt noen ganger. Hvorfor røyker du, farmor? Hvorfor i verden skal du straffe deg selv? Og kanskje også de rundt deg med dette svineøyet. Jeg er litt nysgjerrig på hva som skjer der inne, altså. Akkurat som Synøve, så lurer jeg på om det er dette som kommer til å gjøre det for henne. Etter at hun har prøvd så mange ganger og så mange metoder som ikke har lyktes. Helsedirektoratet har ikke tatt stilling til hypnose som metode for røykeslutt. Det er for lite dokumentert effekt på dette på befolkningsnivå til at helsedirektoratet vil anbefale bruk av hypnose. Men når det er sagt, så tenker vi at det som fungerer for den enkelte er det absolutt viktigste. Og det viktigste for oss er at folk slutter å røyke. Effekten av hypnose kan faktisk til en viss grad måles. Og så bruker vi avanserte kameraer, PET-scan, fMRI, for til å kunne se på aktiviteter oppe i hjernen. Hei, hyggelig å se deg. I Oslo bruker Gunnar Rosén hypnose for å behandle kroniske smerter. Der, skjønner du, så... I stolen sitter Kai, som har vært 100% ufør. På en smerteskala fra 1 til 10 pleide han å ligge på 8. Og så etter denne behandlingen så ligger jeg på 4. 3. Det er en kjempeforskjell for meg som gjør at jeg kan jobbe og... trene og leve igjen. Hvorfor det? Ja, takk skal du ha. Veldig bra. Røykeslutt, det finnes ikke på en skala. Enten så røyker du, eller så gjør du det ikke. Og det er ikke gitt at du lar deg avvende sånn i en håndvending. Noen som har røykt veldig lenge, kanskje 20 år eller 30 år, så handler det også om å liksom si adjø til sin beste venn. For den har vært der i 30 år. Og det har aldri sviktet. Det har alltid vært der, ikke sant? Og da handler det om kanskje en tapsproblematikk, en venn. Og det kanskje man ikke bare knipser en finger for å gjøre. Da kan det ta litt lengre tid. Tilbake i Bergen er Synøve og Ronny i en helt annen verden. Du synes tanken på å forgifte deg selv med sigaretter er helt idiotisk for meg. 4 5 Gratulerer. Ja, det var det. Nå har vi tatt kaken ut av ovnen.
Hos Ronny har de en tradisjon. Etter avsluttet behandling skriver du navnet ditt på den siste røykpakken og slenger den her sammen med alle de andre suksesshistoriene. Men vi lurer, hva er det vitenskapelige grunnlaget for det Ronny driver med? Forskningen konkluderer vel med at det ikke er nok holdepunkter for å si at den metoden er bedre enn andre metoder. Og det ble vist i en stor litteraturgjennomgang som har sett på alle studier som har gjort på dette, som sier at det er ikke nok dokumentasjon til å kunne konkludere med det. Hva synes du da om at en alternativ hypnotisør lover 91% garantert røykestopp? Det er 91% av hele befolkningen. Det tror jeg ikke, og det finnes ikke holdepunkter for heller rent vitenskapelig. Ronny sier jo at han skrur på brytere og at han omprogrammerer hjernen. Er det sånn det fungerer? Det blir vel mer en sånn metaforisk måte å snakke på. Men at man kan påvirke noe, det er helt garantert. Men altså, du har 91% suksessrate. Andre røykesluttmetoder er mer sånn 10-15%. Hva er det som gjør din så mye bedre? Jeg kjenner ikke igjen slike tall. Og det som slår meg litt i sånn, det er jo det at man snakker om hypnoterapi og røykeslutt. Men man snakker ikke om å gå til en som er ekspert på hypnoterapi og røykeslutt, for det er stor forskjell. Det at du siler pasientene dine på forhånd, ser litt an hvem der som er motivert nok, bidrar det til at du får en høyere suksessrate enn andre røykesluttmetoder? Det gjør det nok. Jeg tror folk vet at de får gode resultater når de kommer her, men jeg tror også mange av de vet at det nytter ikke å komme her hvis ikke de har lyst. Vi snakker ikke om verdens største placeboeffekt, at det er mer troen på at det fungerer som gjør at det fungerer, mer enn selve det ubevisste. Jeg tror nok at placeboeffekten har en viss effekt her, det tror jeg. Folk oppfatter at jeg er en ekspert på dette området, og når de oppfatter at de går til en ekspert, så forventer de også å få gode resultater. Så det er nok et visst element av sannhet i det, men det handler likevel om å gjøre de riktige tingene. Synnøve har nå vært røykfri i 2 timer. Hvordan det går fremover vet hun enda ikke noe om. Jeg er veldig spent, jeg også. Om det har noe for seg, om dette er noe så... Så da må jo jeg egentlig bare være helt ærlig og egentlig... Ja. Vente og se. Ja, rett og slett.